Det er noen typer film som jeg mener man skal se på kinoen. Velkommen til Åstedet. Det er de filmene som har sånne store og langsomme og vakre bilder. Alt kan være en del av spillet. Så er det komedier, og så er det skrekkfilmer som skal ha en umiddelbar reaksjon fra publikum når det plutselig tyter fram et lik. Den reaksjonen, den blir så mye bedre når du har den sammen med en hel sal. Vi er ikke trygge her. Kom igjen! Nå er jeg som har drept folkene. Det er ikke noe du skal sitte og se på bussen på telefonen din. Det er bare dumt.